fever in my bones won't break. Hallo sammen, og velkommen tilbake til en ny video. Så, for dere som ikke ser det, så er jeg blitt blond, eller grå, eller what you will call this. Altså, ja. Jeg har farget håret mitt på skikkfrisør og revtal. Jeg har alltid farger håret mitt alltid der. Og det her er sponset da, så jeg får både vipper og hår gratis der nede når jeg vil, på en måte. Eller når det passer. Jeg har også klippet litt. Meningene mine er ekstremt ærlige, fordi jeg har gått hos skikkfrisør siden jeg var liten. Og det er liksom den frisøren jeg alltid har gått til her jeg bor. Så, ja, det er ikke fordi at jeg blir sponset at jeg sier det her, liksom. Ja, jeg er blond, og jeg vet ikke helt. Det er veldig uvant, og det er mørkere her oppe, og så blir det lysere og lysere og lysere. I hvert fall, i dag så skal jeg ha en Snapchat Q&A, fordi det er veldig mange som har spurt om det, eller, altså, det er egentlig bare en vanlig Q&A, men jeg har spurt det på Snapchat. Jeg skal ikke vise sånne bilder på Snapchat her, fordi, nei, lang historie, vi bare tar det normalt Q&A her, så i hvert fall, jeg har fått veldig mange spørsmål. Veldig mange av spørsmålene har tydeligvis blitt slettet, fordi jeg fikk for mange snapper, hvis ikke at det gikk an, men vi svarer på de som kommer nå, så yes, let's go! Hvilken linje går jeg på? Jeg går studiespes på Re videregående skole, og det har jeg egentlig snakket om før, men jeg er ikke så veldig fornøyd, fordi det passer ikke til meg i det hele tatt. Jeg vil jo egentlig gå med det, men ja, det får bare gå sånn her. Tjener du penger på YouTube? Ja, det gjør jeg. Jeg kommer ikke til å si noe summer eller tall eller ditt og ditt får jeg måneden og sånn. Men jeg kan si at fordi jeg er med i Splay, så får jeg en viss sum hver måned av Splay. Som jeg da har tjent på min egen YouTube-kanal og mine egne videoer. Og hvis jeg er sponsor, så får jeg som regel høyere summer enn det jeg får i måneden av. Men ja, det kan være alt mulig da. Hvordan var det å begynne i 8. klasse? Det var veldig skummelt. Jeg var pissredd. Du vet, når 8.-klassinger begynner på ungdomsskolen for første gang, så går det en sånn klinge sånn her, eller murer sammen og bare... Det var akkurat sånn, fordi jeg visste ikke hvor jeg skulle gå, jeg visste ikke hvem jeg skulle være med utenom mine egne venner. Det var liksom, what to do? Ok, what to do? Så ja, jeg var ganske nervøs og visste ikke helt hvor jeg skulle gjøre meg. Nei, jeg synes det var veldig rart, men samtidig veldig morsomt. Og jeg forandret meg veldig mye på ungdomsskolen, så ungdomsskolen var et pluss for meg. Det bare tok litt tid før jeg liksom turte å være meg selv, om det er sånn det. Hvor lenge har jeg og kjæresten min Andreas vært sammen? Vi har vært sammen et år, 22. juni. Celebration! Nei, men jeg har aldri vært sammen med noen så lenge. Jeg har aldri vært sammen med noen ordentlig. Så det er ganske stort for meg. Jeg er ganske stolt. Gjorde det vondt å ta hull i øret? Jeg vurderer å få nytt hull, men jeg er redd. Nei, altså, jeg kan linke videoen under da, men jeg tok jo hull i øret mitt selv. Jeg tok den borteste der selv, og så tok jeg den øverste her selv. Jeg vil kanskje ikke anbefale å gjøre det, men det var i hvert fall gøy. Jeg sparte penger på det. Men ja, jeg vurderer å ta en helix her eller her, og et hull der til. Så nei, det gjør ikke vondt, men jeg vil anbefale deg hvis du er veldig redd og ikke gjør det selv. Dra til folk som kan det, fordi ja, det her gjorde jeg jo med meg selv, liksom. Hva likte du å se på når jeg var liten? Jeg likte veldig godt å se på Teletubbies, når jeg var liten baby. På Hannah Montana, Wizards of Waverly Place, Søte Liv til Sjøs, Disney generelt. Jeg elsket Disney og prinsesser og alt sånt der. Det var litt sånn... Hva liker du best av skole og YouTube? Really, nigga? Skole. Nei, da. YouTube. Hvilken scooter har du? Jeg har Peugeot Kispi. Hvor fort kjører den? Den kjører i 50. Og ville du valgt en annen? Hvorfor? Jeg ville ikke valgt en annen scooter, men jeg ville kanskje valgt lettsykkellappen i stedet for mopedlappen. Fordi da kan jeg kjøre fortere, og jeg kan slutte å kjøre den kjerringfarten jeg kjører nå da. Men det er ikke lenge til bil, så har du bodd der du bor nå hele livet ditt? Jeg har flyttet 5 meter opp, det er alt. Si 3 bra ting ved å ha en bror som Hansi. Du ler veldig mye da, for han er jo ganske fjern. Han er jo morsom, han er liksom... Det er greit å ikke være enebarn, for da har du noen å prate med og finne på ting med og sånn. Det er fint å ha med en som kan være med på YouTube-kanalen min. Iste eller brus? Iste nå, hvertfall. Ok, jeg elsket cola. Jeg elsker fortsatt cola, bare slapp av. Men jeg drakk cola nesten hver dag, og cola var liksom min signatur, nesten. Og så begynte jeg å drikke veldig mye vann, liksom rundt juletider. Og etter det så har jeg nesten ikke drikket noe cola utenom helgene. Og når jeg drikker cola, så synes jeg det er liksom...
Det er ikke så godt da, som det var før. Det er litt trist, fordi jeg elsker cola. Cola er liksom det beste. Har du en favorittkjendis? I så fall, hvem er det da? Jeg har ikke noen favorittkjendis, men hvis det er liksom noe som jeg synes er veldig pene og alt sånt der, så er det kanskje Selena Gomez. Hun har alltid vært et stort forbilde. Men så liker jeg veldig godt å høre på Drake og Bryson Tiller og A$AP Rocky og litt sånn der. Musikk, det er det jeg hører mest på, men jeg har sett Bryson Tiller på ekte. Hva slags sport går du på? Jeg går ikke på noe sport sånn direkte som idrett, men jeg trener crossfit og vanlig trening på treningssenteret hvis ikke jeg trener crossfit. Så det er liksom jeg driver og pumper jern, om man kan si sånn. Hvor bra er livet ditt akkurat nå fra skala fra 1 til 10? Da må jeg kanskje si 9. Fordi jeg har vondt i øret mitt. Det trekker litt ned. Det er veldig vondt å prate nå, egentlig. Ja. Hvis dere lurer på hva som har skjedd med øret mitt, så er det bare fordi jeg har vært syk, og så har det blitt veldig tett, sånn at det er veldig vondt. Så det må liksom bli løsnet opp litt, men det kan ta flere uker, så det... Good luck. Hva er din favorittbok? I don't read anything. Never, ever. I don't read. Jeg leser aldri. Jeg synes det er dritkjedelig å lese, og det er veldig synd. Men det er liksom, det er sånn det har blitt, og jeg kan liksom ikke gjøre så mye med det. Hva pleier du å gjøre med venner? Når jeg er med venner mine, så pleier vi å enten sommeren, så kan vi dra på stranda. Hvis ikke så, hvis vi er bedt på fest, vi er sammen på skolen, vi kjører litt turer, vi bader, vi er sammen, vi har filmkvelder, jentekvelder. Nei, det er bare vi finner på masse hele tiden. Hva er den beste bursdagsgaven du noen gang har fått? Jeg tror at den gangen jeg fikk en sånn hund, det var en sånn bamsehund på en måte, som lagde lyd og gikk og sånn. Sånn svær sånn, jeg husker ikke hvem rase det var, men den var sånn pølsehund nesten på en måte. Jeg ble så glad at jeg fikk den der til bursdagen min. Jeg tror jeg var sånn 10-11 år. Det var liksom det beste jeg noen gang hadde fått. Jeg tror aldri jeg gledet meg så mye over en gave før. Hva vil du jobbe som i fremtiden? Da vil jeg jobbe som et eller annet med YouTube. Jeg vet at jeg kan ikke leve av YouTube, eller jeg kan ikke, men jeg kan ikke leve av YouTube resten av livet mitt. Det vet jeg. Men jeg håper at det kan føre meg til noe bra og noe innen kanskje TV og kameragreier da. Noe som jeg driver med nå. Hva er det som betyr mest for deg? Det som betyr mest for meg er vel kanskje det at folk bryr seg om deg, og det at folk respekterer deg, eller setter pris på deg. Det er det beste jeg noen gang kan oppleve egentlig med folk, at de faktisk setter pris på deg, og at det du gjør lykkes da for noen andre, og det er veldig, veldig, veldig deilig. Hva er det du er imot? Jeg er veldig imot mobbing. Jeg er også veldig imot kreft. Det er helt for... Jeg hater kreft. Det er noe du... Altså, er det en ting jeg vil fjerne fra verden, så er det kreft. Fordi krig kan komme i alle forskjellige former, og det blir vi aldri kvitt, uansett hvordan vi skal bli kvitt, på en måte. Men kreft, det er en så stygg sykdom, og det er noe som ødelegger så mange liv, og så mange... Det ødelegger så mye for så mange folk, at... Jeg vet ikke, jeg har tenkt forresten til å starte opp en kreftforening-innsamling på kanalen ganske snart, jeg må bare få det i gang, hvor dere kan donere penger til kreftforeningen, fordi det er virkelig noe jeg støtter og vil skal lykkes for at, nei, jeg hater det. Har du tenkt å ha en sommerjobb? Jeg har fått en sommerjobb sammen med venninna mi Elin, og vi skal jobbe med å plukke kål. Nei, det er ikke noe gjerne til det hele tatt, jeg gleder meg veldig mye. Vi skal jobbe 3 uker i sommerferien, og ja. Hvilke dyr har dere på gården? Vi har griser, altså vi driver med slaktegris, og jeg er veldig stolt av å være med en familie som er bønder, fordi bønder er så bra i Norge, og jeg setter så pris på det. Nei, men altså, jeg har ikke noe mot dere veganere, eller vegetarianske, eller noen ting. I det hele tatt. Men vær så snill, og ikke gidd å kommentere ditt og datt om kjøttproduksjon, og dere dreper griser, dere er mordere, jeg orker ikke, da blokker jeg kommentarfeltet, fordi det er mitt valg å spise kjøtt, og jeg respekterer dere som spiser grønt, så kan ikke dere som spiser grønt bare respektere vi som spiser kjøtt. Takk skal du ha, verden er fin, ok. Jo, og så har vi katter, vi har 3 katter, og en schæferhund. Masse ratter under loftet, nei. Hvor gammel er du? Jeg er 17 år. Hva er det morsomste med å være en YouTuber? Wow, det er veldig mye som er veldig morsomt med å være en YouTuber. Jeg tror kanskje det beste er at du føler deg så akseptert, da. Når du får så mye bra respons, og sånn som jeg får, jeg føler jo selvfølgelig det at jeg får veldig mye bra respons, og at jeg får
Og det er veldig mange folk som liker kanalen min, og det setter jeg veldig, veldig, veldig stor pris på. Jeg føler meg veldig vellykka da, når folk er så snille mot meg. Jeg blir helt sånn. Det er også veldig morsomt å kunne møte dere som ser på videoene mine. Det er jo helt fantastisk. Jeg møter jo faktisk folk nesten overalt nå. Og det er kjempegøy. Og så er det veldig gøy å kunne drive med det jeg elsker, men samtidig komme ut til folk og liksom si veldig mye av hva jeg mener da. Og komme ut til folk og se om de er enige og sånne ting. Hva liker du best av sommer eller vinter? Sommer. Uno sommer. Hvor høy er du? Tror det eller ei, men jeg er bare 1,65. Jeg er ikke noe høyere, og det er veldig mange som tror jeg er veldig høy. Noe jeg ikke skjønner, for jeg er ikke det. Så kommer du til å bo på gård hele livet, eller kommer du til å flytte til byen når jeg blir eldre? Jeg kommer helt klart til å flytte til byen, fordi jeg er ikke noen gårdsjente. Selvfølgelig så vil jeg ta over gården, fordi jeg er stolt av å være bonde, eller vokse opp i et bondesamfunn. Men det er et alt for stort ansvar for meg å ta og holde vare på griser, en låve, en... ja. Altså, nei, det er for mye ansvar for meg å ta, fordi at jeg er mer en person som vil reise rundt og oppleve ting og jobbe forskjellige steder, og det kan jeg ikke her, for der må jeg passe på grisen og være hjemme hele tiden. Hvis du måtte ta en tatuering akkurat nå, hvor ville tatueringen vært? Jeg har, og jeg skal ha en tatuering her et sted. Jeg skal det. Fester du ofte? Jeg fester ikke ofte. Hvis jeg blir bedt på en fest, så drar jeg selvfølgelig, og det er som regel bare med vennene mine, hvor jeg liksom, jeg kjenner alle. Jeg er ikke ofte på fester hvor jeg ikke kjenner folk. Det synes jeg er litt ubehagelig, fordi jeg føler meg mest komfortabel da, når det er folk rundt meg jeg kjenner. Hvordan er min originale hårfarge? Jeg har egentlig sånn her blondt hår. Jeg har egentlig blondt hår med forskjellige nyanser og sånn der, men jeg har veldig egentlig mørkt blondt, men det blir veldig blondt på sommeren og sånne ting. Men hvis jeg skulle latt håret grodd helt ut, så hadde det blitt veldig stygt, så det er derfor jeg farger det. Jeg liker å forandre hårfargen min, fordi hår vokser alltid ut, og jeg kan gjøre så mye gøy med det, så hvorfor ikke? Er du allergisk mot noe? Jeg er allergisk mot veps. That's the only thing I know. Hvilke farger vil du ha på håret? Altså en farge som jeg ikke har hatt. Kanskje svart. Det hadde vært litt kult å prøve. Litt en sånn der kald svart farge. Hva er drømmen din? Akkurat nå så er drømmen min å kunne leve av YouTube. Fordi det hadde vært sykt kult å kunne jobbe med hobbyen min på en måte. Og kunne tjene såpass bra da at jeg kunne leve av det når jeg ble eldre. Beskriv kjæresten din. Andreas er omsorgsfull, tålmodig og utrolig snill. Han det er liksom, det er ikke så mye å si egentlig, han er perfekt. Så det her var de spørsmålene jeg valgte å ta med i denne Q&A-en. Det ble litt mange, ser ut som, men ja. Tusen, tusen hjertelig, hjertelig millioner knertelig takk for at du så denne videoen. Å herregud, jeg vet ikke om vi er det når jeg legger ut denne videoen, men vi er i hvert fall snart 23 000 allerede, og det er helt sinnssykt. Ok, jeg må bare slutte å boble. Okay. Tusen, tusen, tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!